Dette var en løpende, dramatisk nyhetshendelse. Rekker de frem? Rekker de taxfri? Fra midnatt må alle som kommer fra Spania i karantene. De som kommer til Norge etter midnatt må i karantene. To fulle fly fra Spania. I luften er det to fly. Kappløp på vei hjem, kappløp på vei hjem. To fly må lande før midnatt. Vi har et Norwegian fly som dro fra Malaga. Skulle lande fem minutter på midnatt. Og som vi ser, flyet har hentet inn god tid. Landing 23.34. Ok, så passasjerer dem. Og Norwegian fly slipper karantene. Men hva med SAS flyet som ligger rett bak? SAS flyet som ligger rett bak. Kom mot klokka, kapler på veien. To fly, må lande før midnatt. Ellers blir det karantene. To fly, må lande før midnatt. Ellers vanger jeg forberedt. Karantene kom løp i lufta. Du kom før flyenes feil. Vi går rett til oss på lufta. Her ser vi siste oppdatering. Det er planlagt landing 23.56 nå. Det er snart om 4 minutter. Dette blir spennende. Begge flyene har landet. Begge flyene har landet. Absolutt desidert største mediebegivenhet noen gang, ifølge Retriever. Hjertelig velkommen til Oslo Redaktørforenings møte om koronadekningen i norsk presse. Det vi hørte i aller første minutt, det var sanger fra nyhetene, og det er flere av de. Det er bare å gå inn og sjekke på YouTube for den som ønsker det. Men ikke akkurat nå, for nå skal vi begynne å evaluere oss selv, og da har vi med oss selveste direktøren i Folkehelseinstituttet, Camilla Stoltenberg. Og du har jo nå stått absolutt midt i vindøyet hele veien, og jeg lurer på, nå har du en mulighet til å gi oss en karakter. Den blir veldig høy og god. Jeg er virkelig imponert over mediene, i den grad man kan snakke om mediene som en ting. Det er jo heldigvis et stort mangfold. Men generelt så har mediene vært med på denne dugnaden på en fantastisk måte, må jeg si. Kunnskapsnivået har bare skutt i været. Det er stor kapasitet, det er masse ressurser som er satt av. Dere har vært oppfinnsomme når det gjelder å formidle. Dere er jo mye mer profesjonelle til å formidle enn det vi og andre myndigheter er. Vi lærer av dere, og kunnskapsnivået gjør også at det stilles kritiske spørsmål, at saker blir forfulgt. Så samlet sett så tenker jeg at den diskusjonen, den debatten som dette fører til, er helt nødvendig for å få til medvirkning i befolkningen. Så ja, veldig høy karakter, jeg vil ikke si et tall. Jeg vet ikke om den skalaen går. Jeg vil ikke si et tall, jeg vet ikke om skalaen går til 6 eller 10 eller 3 eller hva den gjør. Så, men jeg vil si det generelle inntrykket er veldig bra. Har du overrasket deg? Ja, på en måte har det det, fordi at jeg synes at det har vært såpass få, skal jeg si, avsporinger. Det som har vært viktigst er det nivået av saklighet som jeg synes man har hatt. Man har vært kritisk, men man har ikke vært liksom ute etter å forfølge enhver uenighet for å få det til å bli en konflikt. Man har gitt seg, man har vært nyansert. Du har jo vært direktør siden 2012, men du har jobbet i Folkehelseinstituttet i mange år og har vært i media i mange sammenhenger også. Er det annerledes med journalisters dekning av korona? Er det annerledes enn det du har opplevd tidligere? Det er annerledes av to grunner. Det ene er kunnskapsnivået som nå er så høyt hos så mange.
Hva tenker du da egentlig? Nei, jeg tenker på at i mediene så det mange journalister som åpenbart og andre type, eller folk med andre type kompetanse som åpenbart følger veldig godt med, som orientert om hva som foregår til enhver tid, både i Norge og internasjonalt, og som i stand til å stille både gode overordnede spørsmål og gode spesifikke spørsmål, og som i stand til å forstå at dette så alvorlig at man må faktisk være saklig. Jeg tror vi må bare notere dette til tidligere møter, til nesten videre møter. Jeg kan ikke huske sist vi startet med at mediene har gjort det så bra, og at man har fått opp kunnskapsnivået så høyt, men vi kan ikke stoppe der heller. Hans-Petter Graver, du jusprofessor, kommer med en ny bok i disse dager om pandemi og unntakstilstand. Hva din oppfatning av mediene i denne perioden? Det klart det har vært mye god informasjon og et stort kunnskapsformidling som har skjedd, men jeg synes kanskje at vi balanserer på en egg mellom informasjon og frykt. Det går jo ikke an å gå inn på en nettside eller nesten åpne en avis før man ser rapporter om utvikling av antall smittede, antall innlagte, antall døde, og ikke bare i Norge, men i alle land. Og man får jo inntrykk av at dette mye mer omfattende enn det faktisk er. Og det nærliggende for meg å ta, som en som jobber på universitetet, da, å ta fadderuken som eksempel. Altså, i dag så står det i Fædrelandsvennen at det 44 studenter som har påvist smitte nå etter fadderuken, og 39 av dem i Bergen, så det altså 5 stykker utenfor Bergen. Og hvis man tenker på de reportasjene som var flere uker før fadderuken med opptak til det, og den frykten som det skapte, ikke bare blant studentene, de trengte informasjon, men blant andre. Og vi så jo at det også til dels bikket over i moralsk forargelse og til dels trakassering av unge mennesker som skulle begynne på studiet. Hva det konkret du mener har gått for langt da? Hvor det mediene burde holdt tilbake? Nei, det vel særlig det samlede volumet og hva man retter oppmerksomheten på, som gjør at det blir veldig massivt. Det vanskelig å trekke ut et medium eller en avis, men den samlede mengden. Og så synes jeg kanskje, men det kan vi kanskje komme tilbake til, at det har manglet litt på kritiske spørsmål, både til forskere som ute og til myndigheter. Mm. Vi skal komme litt tilbake igjen til det etterpå. Jeg har lyst til å spørre deg, Kristin Clemet, som daglig leder i Civita. Du en av de jeg vet om som følger best med på også dansk og svensk politikk og presse. Hvordan har norske journalister vært i forhold til de danske og svenske, mener du? Ja, jeg synes samlet sett, altså det mange kritiske punkter man sikkert kan diskutere og feilskjær, komiske feilskjær, men jeg synes samlet sett at det har vært en veldig solid og god dekning. Og et sånt kontrollspørsmål jeg stiller meg selv, det å gå til journalistikkens kjerne, nemlig opplysning. Og så spør jeg, føler jeg meg opplyst? Og jeg må si at jeg føler meg ekstremt opplyst. Og at jeg vet veldig mye i dag som jeg ikke visste før, og jeg blitt opplyst av journalister som selv ikke visste så mye. Å begynne med. Så jeg veldig imponert over den jobben som gjort, og at man har greid å formidle så mye fakta, og greid å formidle den usikkerheten og uenigheten som har vært blant politikere og fagfolk. Det tror jeg også har vært viktig, at vi har forstått det. Og jeg må også si at jeg har vært spesielt imponert over disse sendingene NRK har hatt, som for noen av oss sikkert begynte å bli veldig kjedelig etter hvert, og det var mye om og om igjen, men som jeg tror har vært veldig viktig for en gruppe mennesker, som kanskje har sittet isolert og alene, at de har hatt selskap fra det. Så jeg mener, der har virkelig NRK gjort sitt samfunnsoppdrag. Og jeg mener at det med frykt kan diskuteres, men jeg synes mediene har vært ganske flinke til å diskutere det også. I forhold til Sverige og Danmark, så vil jeg si at jeg, som jeg har opplevd dekningen i Sverige, så mye mer servil. Vi kan diskutere det fenomenet i Norge også, hvor myndighetstro man har vært og hva man har funnet seg i på disse presskonferansene. Men jeg mener at dekningen har vært mye mer servil i Sverige over ganske lang tid, stilt færre spørsmål. Der, Danmark vil jeg si at dekningen har vært relativt lik som i Norge, men med en mer åpen debatt i og blant mediene underveis om dekningen enn vi ser i Norge. Men det, sånn er det alltid i Danmark, mer av det. Men du må jo ha sett noe du har vært kritisk til, du også.
Selvfølgelig. Altså, det hadde ikke vært Kristin Clemet ellers, spør du meg. Ja, jeg trodde kanskje at jeg ble invitert på det, at man tippte at jeg skulle være veldig kritisk, at jeg ville trekke tilbake invitasjonen hvis det er klart at det kunne... jeg synes det hadde vært interessant å få for eksempel mer journalistikk på journalistikken i andre land, det du spør om nå. Jeg synes man kunne hatt mer kritisk journalistikk på de anbefalingene som har kommet underveis, for eksempel fra Folkehelseinstituttet. Hva mente de før? Hvorfor mente de det da? Og hvorfor har de eventuelt endret mening? Det har vært bittesmå medier som har dekket og gått inn og studert modellene til Folkehelseinstituttet, som for eksempel Minerva. Altså, sånn synes jeg er interessant at det er noen som går løs på det også. Så kan man si at det kunne kanskje vært mer kritisk journalistikk på en del tvilsomt utformede økonomiske støttetiltak, lobbyisme, særinteresser, og så videre. Så det er klart, mye kunne vært gjort enda bedre, men når du spør om mitt totalinntrykk, så er det veldig bra. Jeg spurte ganske mange mennesker i går før jeg skulle til også, om det var noen som hadde en annen mening, og det er ikke så mange som har en annen mening. Jeg tror de fleste er ganske imponert. Da var det et stikkord til å få opp redaktørene, tror jeg. Her både Trine Eilertsen, som er sjefredaktør i Aftenposten, og Mari Skurdal, som er sjefredaktør i Klassekampen. Og i tillegg har vi med oss Skjalg Fjellheim, som er politisk redaktør i Nordlys. Han er med på videolink. Men la meg spørre deg først, Trine Eilertsen, for en av de tingene som blir tatt opp her, og som må ha vært et hoved... ankepunkt for alle medier denne våren og sommeren, det er den her balansen mellom frykt. Man skal ikke skremme opp befolkningen unødvendig, samtidig som man må skremme opp folket nok til at de skal følge munnbindregler og hytteforbud og så videre. Hvordan har dere tenkt der? Har dere tenkt normalt at vår oppgave er å vise sannheten, og hvis folk blir redde, så er det deres problem, eller har dere tatt noen spesielle hensyn? Ja, altså, særlig før 12. mars hadde vi en debatt gående, eller før 10. den siste uken før 12. mars. Før det så hadde vi jo en debatt om hvordan dimensjonerer vi enkelttilfeller, hvordan drar vi utlandet igjen til Norge, i hva grad skal vi liksom si at det som skjer der kommer til å skje her, og så det hadde vi, som handlet litt om frykt og hvordan vi fortalte om denne sykdommen som vi da enda ikke visste så mye om, visste ikke helt hvor syke folk kunne bli, og liksom prøvde å være varsomme da, med å overdramatisere det, samtidig som måtte komme i gang med ordentlig dekning av de norske forholdene. Men så, når vi begynte å nærme oss 12. mars, etter 12. mars, altså da Norge ble stengt ned, så var det med en gang, altså da er det to løp det handler om. Det ene handler om å oppfylle informasjonsbehovet. Vi skal bidra til å informere, vi skal, håper til å si, bare få ut det som myndighetene forteller om situasjonen, om tallet, om utviklingen, om rådene, om påleggene og forbudene. Det måtte vi bare få ut. Men samtidig så begynte vi umiddelbart å si, ok, beslutningsgrunnlaget, det må vi gå inn i. Vi er nødt til å spørre, vi er nødt til å finne ut hva som ligger til grunn for disse tiltakene som griper inn i folks liv. Hva vet man og hva vet man ikke? Så allerede 17. mars, 5 dager etter Norge ble stengt ned, så hadde vi den første saken der vi sa at FHI hadde ikke kommet og anbefalt skolestengning i det beredskapsmøtet før 12. mars, og fikk opp den diskusjonen om effekten av det tiltaket, som jo har vært utrolig viktig. Og da er bakgrunnen for at vi tenker sånn, er jo at vi tror at beslutninger får større legitimitet hvis de utfordres hele tiden, og de som tar beslutningene utfordres hele tiden, og tvinges til å si at grunnlaget for det er dette, dette vet vi ikke, og så må vi hele tiden bore videre i det. Og da ser vi jo hvordan kunnskapsnivået har økt løpende, både hos myndighetene, hos journalistene og også ute hos folk. Skjalg Fjellheim i Nordlys, hvor mye har dere tenkt på den balansegangen mellom å skremme folk der ute og fortelle de nyhetene som er? Vi har hatt et reflektert forhold til akkurat den balansegangen, og vi har også vært opptatt av å kunne tilby leserne våre, hva skal vi si, et glimt av håp i det som har vært en vanskelig situasjon. Vi har jo i tillegg til en helsekrise også hatt en stor økonomisk krise som mange byer langs lokalsamfunnet langs hele norske kysten er blitt rammet av. Og vi har vært opptatt av å tilby historier også som peker fremover og kan gi håp i denne vanskelige situasjonen. For eksempel
historier om mennesker som melder seg frivillig til tjeneste ved Universitetssykehuset i Tromsø. Mennesker som hjelper hverandre med å handle inn varer, helt altså enkle hverdagshistorier om mennesker som faktisk viser solidaritet og fellesskap. Så det har vært en viktig dimensjon med vår journalistikk i denne perioden. Du fortalte meg i går at du har en litt sånn personlig erfaring når det gjelder dette med skrekk og frykt også, mor di. Ja, altså det var noe så tidlig da i denne situasjonen, så dukket det opp en kvinnelig lege hos Fredrik Solvang på debatten, og jeg var ganske forskrekket av hvilken virkning det hadde på min gamle mor som bor alene i en leilighet her i byen. Og jeg tror det var en vekker for ganske mange at alarmisme i denne situasjonen, den skal man være varsom med. Man trenger ikke å gjøre folk mer engstelig enn nødvendig. Nå var det jo slik at NRK da også beklaget dette innslaget, og det tror jeg var fornuftig, men det er vel egentlig et av ganske få feilskjær, sånn som jeg ser det i dekningen, både i nasjonal presse og i den regionale og lokale pressen. Og jeg synes i sum at vi har fått dokumentert at vi har en veldig sunn offentlighet i Norge, og et sunt demokrati, og når Norge blir satt på prøve sånn som vi har blitt, så viser det at allmennheten søker til korrekt informasjon. Jeg kan jo si for Amedias vedkommende, jeg jobber jo i en avis som en del av et større konsern da, Amedia, og vi har jo opplevd at vi har fått cirka 10% flere abonnenter gjennom hele denne perioden i hele Amedia-konsernet. Og det viser jo nettopp at allmennheten og befolkningen søker til de redaktørstyrte mediene i en krisetid. Og det er jo også en øyeåpner, håper jeg, for politikere i dette landet, som viser mediene sine funksjoner under en nasjonal krise og verdien av mediemangfold over hele landet. Jeg må bare si at det er noen blomster i dette rommet som jeg reagerer litt på, så det er derfor jeg står sånn hos deg i denne upassende anledningen. Men Camilla Stoltenberg, har du ønsket at mediene skulle fortelle om hele alvoret, det fulle alvoret, eller har dere også vært redde for at man skaper en frykt i befolkningen som fører til at gamle folk isolerer seg og ikke ser et menneske på 3 måneder? Jeg håper å si ja takk begge deler, fordi at vi har jo i forkant av 12. mars ble vi tiltagende bekymret for at både medier, men særlig store deler av befolkningen, ikke tok det alvorlig. Samtidig så har jo vi vært veldig opptatt av å ikke skape mer frykt enn det er grunnlag for. Så det tenker vi på som en viktig del av vår jobb, og det er en nesten umulig balansegang. Fordi vi ved å være saklige, presisere hvor usikre ting er, utvanner budskapene i forhold til de som bare går på banen og skaper frykt på usaklig grunnlag. Sånn sett så kan du si at vi har jo til tider fått drahjelp av noen av de som har gjort det. Og den saken i NRK, når vi har sett på håndteringen i etterkant, vi reagerte jo selvfølgelig veldig sterkt på den fordi at det var mange gale opplysninger som lå til grunn for den frykten som ble skapt. Men det ble jo ryddet opp i. Så den samlede effekten var ikke så verst. Og den debatten det utløste førte jo til at jeg tenkte om det, at det var bra at dette kom for en dag. At man fikk ryddet opp i alt det som var galt, den gale tallbruken for eksempel. Men samtidig at man så at det er noen som er veldig redde og peker på at her er det en stor utfordring. Fordi vi jobber jo først og fremst nå med å forebygge nye bølger. Og det betyr jo at vi hele tiden da er opptatt av for eksempel studenter som har blitt smittet. Det er lite sannsynlig at de blir syke, de er ikke over hele landet. Men det er jo det vi må ta tak i hele tiden. Og hvis vi ikke husker at vi gjør det fordi vi skal unngå de forferdelige situasjonene som kan oppstå eller utvikle seg i løpet av noen uker, så blir det veldig vanskelig. Så hvis vi bagatelliserer det som isolert sett, hvis du ikke ser fremover, er litt, ikke bagatellmessig, men kanskje ikke så alvorlig eller uhåndterbart, så mister vi perspektivet. Nå får vi jo da dessverre drahjelp av resten av verden, fordi det fremdeles er mange som dør og blir alvorlig syke, og helsesystemer som bryter sammen, og land som kan komme til å bryte sammen.
Men det forebyggingens dilemma, at vi må på en måte skape en frykt som det ikke helt grunnlag for, for å ta det alvorlig nok på det tidlige tidspunktet, slik vi nå prøver å gjøre. Men jeg jo litt usikker på hva medienes rolle? I hvor stor grad skal mediene ta den type hensyn som man faktisk da kanskje gjorde under koronakrisen, Trine Eilertsen, og bare holde litt tilbake igjen med tanke for frykt? Det jo ikke noe vi ville gjort for 50 år siden, før noen hadde hørt om konstruktiv journalistikk, for eksempel. Nei, altså vi skal jo ikke holde tilbake, vi skal jo fortelle det vi vet, men vi skal jo være utrolig nøye med å sette det i kontekst og sammenheng, og si at dette vet vi om den situasjonen og det tilfellet, og ikke blåse det opp til å være større enn det. Men samtidig så har jo, altså Stoltenberg har jo helt rett i det, at da det begynte å gå opp for oss at dette, mange av tiltakene handlet ikke altså, på en måte først og fremst om sånn, kan jeg bli smittet, kan jeg bli syk. Det handlet om kapasiteten i helsevesenet ute i kommunen, og det tror jeg gikk opp for veldig mange i Norge i løpet av mars. Før det så var det egentlig ikke det vi snakket om. Men da begynte vi liksom å komme inn i dette, ok, hvis så mange smitter de, og hvis 10 av de da trenger respirator, hva skjer? Altså vi begynte å komme inn i det der og regne det frem på at ja, 44 studenter hvis de treffer 100 stykker i løpet av en uke, og de treffer, altså hele den logikken der. Og det er klart at hvis du drar det scenariet ut i sin fulle lengde og sier at vi ikke stopper det, så ser det helt grusomt ut. Men da må vi si det, at hvis vi ingenting gjør, så ender vi der. Men vi er nødt til å greie å balansere det, og ikke skrive da at Norge kommer til å få 200 000 syke av korona, og 50 000 av de kommer til å dø. Det må vi bare ikke gjøre. Klemmer. Ja, jeg vil si at hele denne saken her har vært en veldig interessant studie i lederskap. Altså, og hva lederskap? Det veldig ofte å fatte beslutninger under usikkerhet, og her har dette skjedd i helt ekstrem grad. Selvfølgelig veldig tydelig for våre politikere, men det skjer hos helsemyndighetene, men journalistikken har også måttet ta beslutninger under stor grad av usikkerhet. Og dette tror jeg folk kan ha lært ganske mye av, hva det vil si. Det veldig, veldig vanskelig. Veldig vanskelige sider ved det å være leder til vanlig også. Men det der med forhold til å skremme, altså denne saken har jo forandret seg hele tiden. Jeg er enig i at man var opptatt av kapasiteten i helsevesenet. Men så var det en periode hvor jeg følte at denne sykdommen var ikke så farlig. Det var grunn bare å få den, så var man ferdig med den. Nå kommer jo hele diskusjonen om senvirkninger, som man ikke visste så mye om. Denne sykdommen ikke så triviell kanskje som vi trodde en stund, og da må jo dekningen endre seg litt grann, underveis. Og at den da ikke til hver tid presis sett på den i ettertid, det må man nesten tilgi. Fordi journalistikken, de har ikke visst noe mer enn fagfolkene har gjort, men jeg synes man har vært veldig, veldig flink til å holde seg godt oppdatert med det som, med kunnskapsfronten da, i denne koronakrisen, i viktige medier. Hans-Petter Graver, du har vært litt bestyrtet over hvor fort helt vanlige rettsprinsipper, institusjoner bare falt i forbindelse med korona da 12. mars inntraff, og regjeringen fikk så store fullmakter. Men du ble ikke så imponert over pressen heller, forstår jeg? Nei, men jeg vil bare knytte en kort kommentar også til denne diskusjonen vi har hatt nå, og det at jeg tror det viktig å skille her mellom hvordan myndighetene, Camilla og de bør reagere, for det klart de bør reagere på enkelttilfeller og ta alt alvorlig. Men det spesielle jo at dette skjer med oss alle i baksetet, ikke sant? Vi ser dette, og det blir da for befolkningen så blir det blåst ut av proporsjoner. Og jeg du mener ikke hele blåst ut av proporsjoner? Hva er det du tenker? Altså, for vi snakker om at folk må ha en respekt for sykdommen, det helt enig, men man får ikke skremt folk til å opptre fornuftig, og det vi risikerer at vi skaper en polarisering, og det har man for eksempel da i Berlin, så det jo tillyst en demonstrasjon med 10.000 av mennesker til helgen, hvor myndighetene sier at dette må stoppes. Og det et eksempel på hvor galt det kan gå, og da kan man skape situasjoner som vel så farlige som den medisinske trusselen vi står overfor gjennom dette. Så det det jeg bekymret for. Motreaksjonen. Ja, eller den effekten dette får i befolkningen og i samfunnet. Men for å komme tilbake til det spørsmålet ditt om dagen i mars, altså, da skjedde det jo veldig mye, og det var jo ganske dramatisk. I den første uken etter 12. mars så sa jo statsministeren at det kunne bli aktuelt å bruke sivilforsvaret for å få folk ned fra hyttene. Det var kommuner hvor de sa at de ville bruke heimevern og heimevernsjefer som sa at de var klare til å rykke ut. Så det var kommuner hvor politiet patruljerte i hyttefelter og så videre. Dette ble rapportert, men det var ingen som stilte noen kritiske spørsmål.
Og det synes jeg viser at også I den situasjonen så sviktet også pressen sin oppgave. Men da var det mange som sviktet, altså det var ikke bare media, det var oss alle egentlig. Mari Skurdal, du sjefredaktør I Klassekampen. Litt dårlig gjort at du får ordet akkurat når det mest kritiske kom, men du har hørt rosen også. Du enig I det Graver tar opp her? Absolutt. Vi snakker jo nå en del om selve sykdommen og på en måte virusbekjempelse, men det som har vært spesielt I koronasituasjonen har vært at det påvirker jo alle deler av samfunnet. Altså at vi plutselig har fått krisefullmaktslover og krisepakker, og det har jo aldri vært flyttet så mange milliarder på kort tid som nå. Og samtidig har jo da den norske måten å gjøre det på, som har vært med en NOU og høringsrunder og alt det der, har jo vært satt til side. I stedet har på en måte politisk dekning blitt bare til flertall I Stortinget, så får vi det gjennom, uten at ting egentlig har vært utgreia ordentlig eller undersøkt ordentlig journalistisk. Da. Så jeg enig med Graver I at det noen sider ved denne koronaen som, eller koronakrisa som på en måte ikke fikk brei nok dekning og dermed på en måte gikk gjennom. Du ser det på krisetiltakene også at det var jo snakk om skal man ha noen begrensninger for eksempel i utbetaling til selskaper. Det gikk veldig raskt inn med at hvor på en måte NHO og flere av på en måte organisasjonene der fikk gjennomslag for Finans Norge også, at du skulle få gjennomslag for at det skulle være raske utbetalinger. Det skulle gå fort til firmaene, det gjorde det. Og samtidig så hadde du mange som stod uten jobb, som mistet jobben, som fortsatt ikke har fått penger I dag, mange måneder etter. Men det går ikke an å bare ta de sakene nå? Det vel ikke for seg? Jo, da vi skal ta de opp, og vi skal jobbe med det. Men hvis du ser det sammenlignet for eksempel den ganske detaljerte dekningen av medisinske rapporter og R-tall og I det hele tatt som altså det jo gøy for en journalist også å sette seg inn I alt dette her en ny rapport fra Oxford der og der du kan jo virkelig grave deg inn I det men sånn som vi gjorde det på huset hos oss så måtte vi på et eller annet tidspunkt si kanskje R-tallet skal dekkes av noen andre nå må vi inn og se på hvordan rett og slett det politiske livet nå hvordan politikken utformes hvilke tiltak som kommer, og prøve å undersøke hvilke konsekvenser dette kan ha. Så det var en sånn, ja, kanskje vi har ikke den samme liksom, opplysningsforpliktelsen overfor den generelle befolkning som kanskje NRK føler at de må ha. Så vi måtte liksom finne vår rolle, vår nisje I dekningen. Og det var helt klart å gå inn på hvilke konsekvenser det har for demokratiet og den sosiale profilen da, egentlig, på alle tiltakene som kom da. Jeg må bare si at regjeringen invitert til dette seminaret, eller dette møtet, men de sitter opptatt I budsjettkonferanse akkurat nå, og der sitter de nok og gnurer på en milliard her og 500 millioner der, mens på denne tida som jeg snakket om I starten, så var det liksom 70 milliarder og 100 milliarder og 150 milliarder plutselig. Jeg følte de kom hver morgen til politisk kvarter og la fram nye krisepakker. Det vel grunn til å tro at vi ikke helt fulgte med på alle detaljene der, Trine Eilertsen. Ja, jeg tror altså, Klassekampen gjorde jo det helt riktige. Det var jo å finne hvor skal vi gå inn, hva område det vi skal følge. Og vi skal jo ikke følge de samme områdene alle sammen. Vi skal gå inn I det fra forskjellige ståsteder. Derfor vi har mediemangfold I Norge. Men jeg tror jo også vi må si at det faser her. Og I mars-april så handlet veldig mye om at absolutt alle mennesker I Norge sitt liv ble helt forandret. Og vi måtte skrive om, og vi måtte forstå, og ikke minst for å forstå kraften I tiltakene, så brukte vi jo mye energi på å forstå viruset, og forstå spredning og forstå alt dette. Men vi jo ikke ferdige. Vi jo ikke I nærheten av å se konsekvensen av alle tiltakene, både på skole, hvordan ordningen slo for næringslivet. Som Skurdal sier, det masse folk som uten jobb og ikke har noe inntekt I sikte overhovedet, hverken I år eller neste år. Og konsekvensene, og vi kommer til å skrive om dette faktisk I mange år. Og det vi satt I går I Aftenposten og så gjennom hva de viktigste tingene vi skal holde på med I høst. Og dette jo et av de to temaene som det aller viktigste. Så det jo enormt mye som kommer I bakgrunnen av det.
Og sånn må det være, for det angår så mange, og det så viktig, det så mye vi ikke vet. Men nå vi på vei inn I en fase der vi skal fremdeles holde på med R-tall og smittetall, men vi nødt til å gå inn I konsekvenser av tiltak og hvordan de kom til. Men poenget til Graver forsvant litt fort her. Han sier det at det, I etter 12. mars så var vi alle litt sånn, oi, nå det krise, ja, nå gjelder alle kriselovene, og da forsvinner de der normale demokratiske refleksene, og til og med har vi snakket om nå at man opptatt av å ikke skape frykt og være litt sånn på lag med myndighetene. Har det vært et tankekort for dere som redaktører? Jeg tror det var med det området som med selve viruset, at vi visste ikke så mye alle sammen I redaksjonene om den delen av jussen blant annet og forvaltningen. Og det vi så var jo at ganske raskt når regjeringen bar om fullmaktslover, og så ble det jo utfordret på omfanget og lengden, så vi fikk jo en debatt, og det ble jo strammet inn. Fordi at Stortinget sammen med mediene da, problematiserte dette. Og så kan man si at det var for lite og det var for svagt, og jeg helt enig I at vi ikke hadde nok innsikt I det I starten til å utfordre det hardt nok, men der kom vi etter hvert. Og vi har jo sett hvordan opposisjonen og media har utfordret regjeringen hele veien, og jeg mener jo, det jo noe av det som veldig sunt med denne situasjonen, det jo at du har hatt medier som har brukt mye energi på det, du har hatt politikere som har brukt kraft på det, og det var jo litt sånn samling I bånd på Stortinget frem til forsommeren, at nå må vi bare få I gang disse tiltakene, så vi får ut pengene og vi får gjort det vi skal. Men så begynner vi liksom, ok, det riktig, treffer det godt. Nå har vi en mye sunnere debatt, men jeg tenker vi må alle forstå oss for at det faser I dette. Graver. Det jo ikke mer enn et par dager siden justisministeren gikk ut og sa politiet om å gå inn og bryte opp private fester. Og det ble rapportert, men jeg har ikke sett noen reportasjer om intervjuer med folk på private fester, hvordan politiet har opptrådt og hvordan de har opplevd dette. Men du vel student, så opplevde jeg at politiet kom og brøt opp private fester, så det har du gjort før også. Ja, hva tenker du, hvorfor det så alvorlig å bare minne oss på det? Det jo ganske alvorlig når politiet går inn I et privat hjem hvor folk samlet. Det I seg selv ganske dramatisk og uvanlig situasjon, og det sier litt om balansen, synes jeg. Altså, at det hadde vært interessant, og nå har jo dette skjedd noen ganger. Kanskje, det vet vi jo ikke, fordi det vi vet bare at myndighetene sier at dette må skje. Men hvordan opplever folk det når det skjer? Hvordan oppfører politiet seg? Oppfører de seg ordentlig? Oppfører de seg brutalt? Det jo informasjon som ville balansert dette som jeg synes. Jeg helt enig at vi må fortelle også den siden av det. Det helt enig, og der må vi komme. Jeg har lyst til å utfordre dere alle sammen. Hvem det vi har glemt? Hvem det vi burde ha snakket mest om? Nå snakker jeg om grupper I samfunnet. Mari Skurdal. Ja, jeg synes jo at kanskje spesielt, altså det som skjedde under koronakrisen var at veldig mange ble jo, også redaksjonene, ble jo på en måte geografisk begrenset. Mange var på hjemmekontor, man var I sin umiddelbare nærhet kanskje, mer reportasjer rundt der enn, det man, enn at man kom seg lenger ut. Men det var på et tidspunkt der hvor jeg satt og tenkte, hvis jeg leser en reportasje til nå fra et stort bord på, rundt et kjøkkenbord på Nordberg, hvor alle I familien har installert hjemmekontor rundt omkring, så kommer jeg til å dø, liksom. Nå må vi få opp fortellingene om alle de som faktisk ikke har digital, altså full digital tilgang hjemme, som bor trangt, som ikke har mulighet til å følge opp ungene sine på den måten. Så det var en sånn avstand mellom de her lykkelige fortellingene fra øvre middelklasse, og det som var realiteten rundt omkring da, med ganske vanskelige hjemmesituasjoner hvor store familier skulle samles hjemme. Så det følte jeg var en sånn, kanskje litt I likhet med den NAV-skandalen, en eller annen sånn klasseblindhet hvor du ser at det noen som ikke har den samme, grupper I samfunnet som ikke har samme tilgang til redaksjonene, og at det gjorde seg gjeldende da. Hadde dere samme problem, Trine Eilertsen? Ja, altså, vi diskuterte også ganske tidlig, ser vi bredt nok når vi ser på konsekvensene av dette. Og der tror jeg, så du må være ærlig og si at I redaksjonene så var vi jo alle, dette var jo en sak som vi alle var en del av. Fordi at det påvirket jo hverdagen også til de som skulle skrive om det og ta beslutninger om hva vi skulle skrive. Så det klart at I starten var vi ganske, det var hjemmekontorproblematikk og det var kollektiv og det var liksom en del sånn, som vi kunne forholde oss til, men jeg tenker jo at vi begynte å diskutere, sannsynligvis for sent, men liksom, hvem det vi ikke skriver nok om nå? Men vi var jo for eksempel veldig opptatt av skolestengningen, og hvem det rammer hardest.
Og det jo ikke de som sitter rundt et kjøkkenbord på Nordberg, det jo i andre situasjoner. Og vi prøvde også å gå i løpet av mai, og da begynte vi å få dette tipset blant annet om Hankefjord Hotel, om de som arbeiderne som ikke fikk betalt, som kom fra, fra et annet land, og som satt der og ble forventet av å jobbe gratis i den perioden. Og da vet vi jo at dette skjer andre steder, og vi, vi følger det opp, men det liksom å få de historiene om de som ikke har hverken en stemme eller et apparat eller en fagforening eller kjenner en journalist, og så liksom få de frem, det jo helt utrolig viktig for å fortelle hele historien. Kjell Fjellheim, hvem glemte dere i Tromsø? Ja, hvis vi skal oppsummere i vår redaksjon, så, så vil jeg nok si at, at vi, vi nok i for liten grad har klart å speile den, den arbeidslivskrisen som har vært både i, i Nord-Norge og i vår by. På et tidspunkt hadde vi 5000 arbeidsledige bare i Tromsø. Tromsø er en by med 80.000 innbyggere, så det var et ganske stort omfang. I tillegg så, så er det jo som Trine Eilertsen sier at vi kanskje ikke klarte å beskrive godt nok de brutale konsekvensene dette hadde for de aller svakeste i samfunnet, de eldre og ensomme som satt hjemme, og ikke minst barnevernsbarna, de aller mest sårbare som, som, som da barn under barnevernets omsorg, som, som nok ble til dels glemt og, og, og hadde det mye tøffere enn mange av oss aner under, under denne krisen. Hvordan har dette sett ut fra Folkehelseinstituttet, Camilla Stoltenberg? Er det noen grupper du har vært spesielt bekymret for? Ja, alle de grupperne som nevnt, de som kommer fra andre land og ikke har noen til å representere seg i Norge og skal jobbe her som sesongarbeidere for eksempel, de som bor trangt, de som mister jobbene sine, ikke vet hva som vil skje med livene deres fremover. Det slik at Verdens helseorganisasjon gikk inn i denne pandemien med et motto som også reflektert i den norske smittevernloven, som handler om at det må være forholdsmessighet. Tiltakene må være forholdsmessige, og da man jo avhengig av at alle de andre hensynene godt representert, og at de fremme i den offentlige debatten, og at man skaffer seg kunnskap også om de konsekvensene på samme måte som man gjør om selve sykdommen, viruset, smittsomheten og så videre. Så om den forholdsmessigheten har vært god nok, vel, det tviler jeg nok på at vi vil mene i ettertid. Vi har forsøkt å minne om det i veldig mange ulike sammenhenger, at man må skape den balansen. Men vi vet jo heller ikke hvor den balansen fordi at noe av problemet jo at de inngripende tiltakene som blir verksatt i Norge, de var jo faktisk mindre inngripende enn i mange andre land. Og den forholdsmessigheten, når skal vi måle den? Fordi vi har jo sett at det har ikke gått hardere utover økonomien i Norge enn i mange andre land som ikke gikk til så inngripende tiltak tidlig. Så det ganske vanskelig å bestemme igjen, eller beslutte i usikkerhet og vite hva som forholdsmessig. Og dermed så har man prioritert det å stanse spredningen av sykdommen, men nå det på tide å balansere fordi det en stor risiko for demonstrasjoner i gatene, folk som ikke holder ut dette lenger, og det å skape en bredde i den politiske støtten, eller ivareta den bredden i den politiske støtten som vi har hatt i Norge, det blir veldig viktig fremover, at det ikke blir et politisk spill, det å ivareta den sakligheten i mediene som vi har sett, det å ivareta medvirkning fra alle grupper i befolkningen og fremme det, blir veldig viktig. Så fra vårt synspunkt så det, måtte, dette kritiske spørsmål som vi ikke må slutte å jobbe med. De vil være påtrengende, som Trine Eilertsen sa, i mange år fremover. Hva tenker dere, Clement? Ja, altså når det gjelder grupper som, altså den gruppen, eller de gruppene som jeg føler at mediene kanskje har hatt størst problemer med å dekke på en måte, det jo blant annet enkelte innvandrergrupper. Når det rapporteres om at kanskje smitten annerledes der enn den i andre grupper, hva årsaken til det? Det veldig vanskelig felt, føler jeg, for mediene å gå inn i. Så der det sikkert kanskje underdekket. Så vil jeg bare si til det som Marius Gurdal sa, som jeg helt enig i, at man kanskje skulle dekket de familiene, de menneskene som har hatt det vanskeligere enn de som bor på Nordberg. Men da den debatten pågikk, så tenkte jeg også at det trengtes et motsatt kritisk perspektiv. For da var det liksom bare søkelys på alle de sårbare barna som nå hadde det verre fordi de måtte være hjemme. Men noen hadde det jo faktisk også bedre da de var hjemme, av ulike grunner. Så der, da tenkte jeg på det den gangen. Jeg synes også det mye pedagogikk i å se på privat og offentlig sektor her, for videre politisk debatt.
Og så må jeg bare si bare en liten replikk til det som ble sagt her fra Klassekampen, at når jeg sier at jeg mener at den samlede mediedekningen har vært god, så jo det inkludert de mediene som har valgt litt andre perspektiver. Det mangfoldet. Og derfor nevnte jeg jo Lille Minerva, som har utgitt podcaster på over en time, hvor de bare diskuterer modellene til Folkehelseinstituttet, ikke sant? Altså, det også en vinkel å velge, da. Så jeg synes mangfoldet har kommet til sin rett også. Selv om mangfold kanskje ikke så stort i den norske medievirkeligheten som i en del andre land. Graver, siste på hvem man har glemt. Ja, altså dette med forholdsmessighet er kjernepunktet, synes jeg, som Stoltenberg nevner. Og det jo ikke noe fasitsvar på hva som forholdsmessig. Så det jo et produkt av dels at alle de relevante faglige synspunktene kommer frem, og her jo ikke bare de medisinske, men også andre faglige synspunkter, økonomiske, samfunnsmessige. Og så det jo at alle interesser som blir berørt kommer frem. Og det jo derfor det viktig at mediedekningen ikke må være skjev, og den har vært for skjev, synes jeg, når det gjelder det. Og så det jo at alle de politiske meningene og holdningene kommer frem. Og det jo også derfor medienes rolle så viktig, fordi i den situasjonen vi hvor beslutninger tas raskt, og forvaltningen i stor grad kobler ut offentligheten, så det jo mediene som må fylle den rollen og sørge for at vi får denne debatten, hvor vi får frem både faglige ting og interesser. Og jeg vil trekke frem den reportasjen Aftenposten har hatt om det som skjedde 12. mars. Det har jo vært en forbilledlig reportasje, og den burde jo vært fulgt opp mye mer, altså med mye høyere krav mot myndighetene om å være mer offentlig og inkluderende. Og til alle som ikke fikk med seg den reportasjen 12. mars, hva var det som var forbilledlig? Nei, om beslutningsprosessen før disse vedtakene som ble truffet 12. mars. De gikk gjennom time for time omtrent med hvilke beslutninger som ble tatt. La oss bruke litt tid på arbeidsforholdene som pressen har hatt gjennom koronakrisen. Trine Eilertsen, du har vært opptatt av Dere har kjørt veldig strenge regler i Aftenposten for de ansatte. Ja. Strengere enn mange andre redaksjoner. Hvorfor det? Nei, altså vi, fortell oss først hva dere har gjort, og så hvorfor. Ja, det vi har gjort for det første, det tror jeg vel alle gjorde, så flyttet vi jo hjem all virksomhet 12. mars. Absolutt komplisert papirproduksjon, alt sammen ble flyttet hjem og ble laget hjemme fra kjøkkenbordene. Og så har vi faset inn litt forsiktig noen funksjoner. Nå har vi ca. 20% som inne i kontorene i sentrum av Oslo til enhver tid. Det handler om to ting. Det ene handler om at vi har kontoret et sted hvor folk må ta offentlig kommunikasjon for å komme til, og vi oppfordrer til at vi ikke skal bruke offentlig kommunikasjon, så da gjør vi ikke det. Så vi prøver å ta et samfunnsansvar. Og det andre at vi jo sårbare for virus og sykdommer. Vi har hatt et par tilfeller i bygningen der vi alle jobber, og det, som har vært eller fått korona, og det blir nedvask, og det blir karantene, og det blir ting som gjør at vi kanskje ikke kan gjøre jobben vår. Så vi utrolig opptatt av at ikke vi skal bidra til smitte, at ikke vi skal bli smittet selv, rett og slett. Så vi kjører strengt, og det er en stor belastning for de som jobber der, for det mange nå som har sittet på hjemmekontoret i praksis siden 12. mars, og ikke har vært sammen med kollegaer, ikke har sittet i idémøter, og ikke har hatt en vanlig måte å jobbe med journalistikk og ideutvikling på. Til tross for det så har de altså produsert mer og veldig mye bra enn det vi gjorde før 12. mars. Mari Skurdal, hvordan har dere løst dette? Nei, vi har... Det var jo mange som startet på hjemmekontor med en gang, og vi startet med for eksempel skiftordning på desk, sånn at hvis det ble noe smitte, så kunne vi fortsette inn det andre teamet, for å si det sånn. Det var en del sånn praktiske løsninger som vi var nødt til å få opp og gå, i tilfelle dette skulle bli en mye større og mer omfattende pandemi med smitte inn hos oss også, da. Og mange har sittet på hjemmekontor, og det synes jeg litt vanskelig. Det gjør et eller annet med måten vi samarbeider på. Altså folk jobber jo kjempebra, men jeg litt, noen ganger så litt sånn ut av syn, ut av sinn. At du må huske på å ta dem med og snakke med dem rett og slett om hvordan det går. Og det litt krevende å sitte hjemme. Og noen har jo tre unger på to rom, liksom. Da det ikke så himla lett å få jobba hjemme heller. Andre bor helt alene og kan faktisk slite litt med ensomhet når du ikke møter de du vant til å møte hver dag. Så det har vært på en måte praktiske utfordringer, da. Men så har jeg også vært litt opptatt av det at skal vi
en ting nå at vi skal gjøre det vi kan, men gjør vi for mye? Og da særlig disse tiltakene, du skal sitte med to, hvis du sitter med 2 meters mellomrom og ikke blander deg for mye når du skal ut og ta lunsj eller noe, kanskje hvis det holder, hvis vi følger de folkehelserådene da, så kanskje det greit, kanskje vi overgjør dette, og det kanskje den diskusjonen i en sånn tilspisset situasjon, så det hele tiden sånn, burde vi gjort mer, det blir sånn krav om stenginger og nye tiltak og alt. Men vi skal jo heller ikke gjøre for mye, sånn at vi gjør det vanskelig for folk. Og det, så vi prøver liksom å finne ut hos oss da, en måte å gjøre det på, hvor balansen. Vi, ja, balansen, sånn at ikke vi, jeg vil helst ikke at alle skal jobbe hjemme fra hos oss, fordi det rett og slett vanskeligere. Og da jeg bare merket det på disse Teams-møtene og alt sånt, nå jo at den konsensus, litt mer konsensusorienterte på en måte modellen som man har når man sitter i møter og avtaler og sånn, den blir jo litt mer autorativ når du på sånn digitale møter, for de må være mer planlagt og presise og beskjed må bli gitt. Så det blir, den blir litt hardere, og derfor synes jeg det litt viktig at vi liksom får se hverandre litt innimellom og være sammen. Jeg bare har lyst til å stille et spørsmål som har kommet inn på Facebook fra Mona Solvold fra BI. Hun lurer på om medienes innovasjonsevne har økt under krisen. Og det jo et relevant spørsmål i denne sammenheng også, fordi har alle disse hjemmekontorene blitt en slags ført til at man blir mer oppfinnsom, eller er det først og fremst en begrensning? Altså, jeg tror jeg snakker på vegne av ikke bare oss, men veldig mange arbeidsplasser og arbeidsgiverne sier at den endringsevnen norske arbeidstakere viste 12. 13. 14. mars utover helt ekstrem. Og vi har, folk har kastet seg rundt, de har tatt til seg nye måter å jobbe på. Digitale kompetanse er gått rett i taket. Nå sitter vi hvem som helst og jonglerer liksom, digitale møter og digitale verktøy på en måte som vi ikke kunne fantasert om for et år siden. Og så ser i noen miljøer også, så begynner de å få utvikle møter og møtes på digitalt, måter å møtes på som gjør at de greier å ha ideutviklingsmøter, hvor alle, da sitter det folk både i Polen, og dette på teknologisiden i Polen, Oslo, Bergen og Stavanger, og klarer faktisk å ha workshops digitalt som fungerer, da, så vi er på vei et sted. Og på innholdssiden har det jo vært mye innovasjon, nettopp fordi at dette er komplekse ting, så Stoltenberg sier at vår jobb er jo å formidle på en måte som gjør at absolutt flest mulig kan forstå. Så der mener jeg det har skjedd veldig mye på innholdsinnovasjon og måten vi formidler kompliserte budskaper. Ja, så vi kan ikke si noe sikkert om hva som har skjedd akkurat med regjeringens innovasjonsevne, men jeg snakket med en organisasjonspsykolog om dette her fenomenet. Og han refererte til at han så liksom, 2 typiske utfall. Noen organisasjoner som blir veldig demotivert og deprimert av situasjonen. Ledere som ikke greier å lede på avstand, mennesker som ikke greier å bli ledet på avstand og så videre, og hvor det går dårlig. Mens andre virkelig får rakett bak, og hvor det skjer masse innovasjon. Særlig selvfølgelig hvis du står der med trussel om konkurs, eller at det virkelig skal gå dårlig. Så det mange som også får til mer i en sånn krisesituasjon som mange i nå. Så det, begge deler kan skje, tror jeg, men hvordan med regjeringen, det tror jeg vi må forske på senere. Skjalg Fjellheim, hvordan har det vært i Tromsø? Dere har også hatt smitteutbrudd en periode, men så har det vel vært stille etterpå. Hvis du tenker på arbeidet i vår redaksjon, så var det selvfølgelig preget av en innledende fase, at vi hadde tok de samme forhåndsregler som andre redaksjoner rundt omkring i landet. Vi jobbet fra hjemmekontor. De aller fleste, det var bare en liten gruppe på kveldsdesken på kvelden som satt fysisk på avisen. Men så har jo selvfølgelig etter hvert vår måte å organisere oss på, speile da smittesituasjonen i vår by. I en lang periode på mange, mange uker så var det ingen nye smittetilfeller i Tromsø. Det var jo ikke noe spesiell grunn til at alle da skulle fortsette å sitte på hjemmekontor. Så de fleste er tilbake på jobb igjen. Vi forsøker å begrense reisevirksomheten vår, som jo grunn til at jeg ikke er i Oslo i dag. Reisevirksomheten vår med fly da, ikke sant? Så for å unngå å bidra til smitte. Så det er en måte vi tar med og tar samfunnsansvaret på. Så det er jo liksom, jeg tror det er viktig å forstå at det er ulike grader av smitte i landet vårt. Oslo er jo et episenter for smitte, og det
det speiler også måten vi forholder oss til dette på. Og vi har jo også sett, ikke sant, i diskusjonen rundt søringkarantene da, i en innledende fase, hvordan mange har presset på for at vi måtte ha ulike tiltak rundt, i ulike deler av landet i denne situasjonen. Så, men vi mener jo da, eller i hvert fall mener jeg da, at det veldig viktig at vi i en sånn situasjon at vi har et felles sett av regler som gjelder for hele landet når det gjelder de nasjonale smitteverntiltakene og måten vi møter dette på som land. Sånn som jeg tolker dere nå, så sier dere at det kanskje vi skal være ekstra oppmerksom på grupper som ikke har interesseorganisasjoner til å tale for seg med alle disse innskrenkningene vi har. Og Skjalg Fjellheim, sånn som jeg forstår det da, så skal vi også være litt obs på noe når man reiser mindre, at man skal snakke mer, er det det du sier? Ja, altså, det er ikke noe galt i å reise selvfølgelig hvis myndighetene mener at det er tilrådelig at vi kan, ikke noe i grunn av reiserestriksjoner som sådan innlands. Men det går jo an å gjøre selvstendige vurderinger, og det er det vi gjør gjennom å begrense reisevirksomheten vår med fly da, både internt i Nord-Norge og også mellom Tromsø og Oslo. Det kunne vært interessant å knytte noen kommentarer, hvis jeg får lov, til denne søringkarantene da, som oppstod som et begrep i nasjonale medier ganske tidlig i denne pandemien. Og det viser jo hvordan liksom sentrum-periferi som en sånn underliggende drivkraft oss i det norske samfunnet, at politiske krefter forsøkte, etter min oppfatning da, å utnytte dette i denne krisesituasjonen, så spille det opp på en ganske unødvendig måte. Og vi gikk jo ganske hardt ut mot dette i Nordlys i vår meningsbærende journalistikk, og advarte mot denne type tenkning. Og så viser det seg jo i ettertid at søringkarantene, eller det å, at man på en måte ikke, eller stengte kommunegrensene for innreise da, i en periode, ikke hadde noen effekt med hensyn til å forhindre smitte i samfunnet. Så det er også en viktig dimensjon å ta med seg. Norge var et samfunn som var preget av et stort fellesskap, og at det var stor forståelse for at vi trengte et felles sett av regler. Det er mitt generelle inntrykk. Det er godt å høre fra en mann som deg, som ofte er kritisk til Oslo-eliten, at du snakker varmt om det nasjonale fellesskapet, Skjalg Fjellheim. Men jeg har bare lyst til å ta en ting til slutt, og nå har vi bare 5 minutter igjen av debatten, så vi rekker ikke mer om den søringkarantenen. Men arbeidsforholdene, Trine Eilertsen, du har reagert på at man ikke har hatt større åpenhet, spesielt på sykehusene. Ja, altså, vi fikk ikke lov å komme inn i norske sykehus, hverken i mars eller april, så vidt litt etter hvert. Men det, og da var jo begrunnelsen av at vi har mer enn noe å gjøre på sykehuset, personvern, pasienthensyn, hensyn til de ansatte, og alt dette er helt relevante poeng. Det er bare det at vi i en så viktig tid for landet har jo altså ikke uavhengig presse som inne og dokumenterer det som skjer på sykehus. Vi hadde selvfølgelig hatt en nydelig dialog med helseforetakene og sykehusene om hvordan vi skulle gjøre dette på en måte som tar alle disse hensynene, og det er fullt mulig. Så det vi hadde reportasjer fra Italia, vi hadde reportasjer fra Stockholm på innsiden der, som jeg nok vil tenke var mye mer dramatiske enn det vi ville hatt fra Norge. Og det gjorde at manges inntrykk av det som foregikk på sykehusene var altså preget av det som skjedde i land, så hadde mye, mye større problemer enn Norge hadde. Det bidrar til frykt. Og det var en sånn misforståthet i helsevesenet om at, jeg vet ikke hva de trodde, at vi skulle inn og lage store tabloide oppslag av døende mennesker som ikke fikk møte sine pårørende. Men i den perioden, og det ville vi aldri gjort, i den perioden så fikk jo heller ikke pårørende gå inn. Og nettopp derfor trenger du presse som øyne og ører til å vise at sånn jobber man, sånn blir folk tatt vare på. Dette klarer vi ikke, men det gjorde vi ikke, og det mener jeg var en stor feil, historisk feil. Helseforetaken er ikke her, helseministeren er ikke her. Det nærmeste vi kommer er vel deg, Camilla Stoltenberg, som i hvert fall er, ja. Ja, dette kan ikke jeg svare på, men kan du se noen grunn til at det skal være sånn? Jeg kjenner ikke den diskusjonen i detalj, så det vil jeg ikke kommentere direkte, men det jeg kan si er at jeg mener at man skal være åpen og strekke seg veldig langt når det gjelder åpenhet i slike situasjoner. Så i utgangspunktet så må jeg si at der bør man
gå veldig langt til å slippe pressen inn. Men det kan være grunner som ikke jeg har god nok oversikt over. Jeg kjenner ikke diskusjonen godt nok og kan ikke ta ansvar for hverken den ene eller andre parten her. Men da går vel en grense for å åpne for deg også. Du liker vel heller ikke når enhver forsker på, som har vært borte i smittevernet ute i mediene, vil jeg tro? Jo, det gjør eller, synes du det jeg. Også jeg liker faktisk det, og vi oppfordrer til det i våre prinsipper, medieprinsipper at de skal gå ut og delta i den offentlige debatten. Det jeg opptatt av, det å kanskje lære av pressen i denne sammenhengen for å beskrive hva slags roller folk har. Fordi pressen har nå tatt i bruk, eller Aftenposten i hvert fall har tatt i bruk et system der man skriver at dette en lederartikkel, og så skriver man at dette en kommentarartikkel, og så vidt jeg vet, nå kan jeg ta feil, men så vidt jeg vet så kan samme person i samme utgave av avisen ha skrevet lederartiklen, og har skrevet en kommentarartikkel som enten mener det samme, eller det motsatte, eller noe litt annet. Og da tydeliggjøres ansvarsforholdet. Og vi har egentlig lignende roller. Vi sier, dette mener Folkehelseinstituttet, altså dette vår lederartikkel, dette godkjent av ledelsen, da skal det helst ha vært en prosess som kvalitetssikrer det, og som involverer og så videre. Det ikke alltid vi rekker det, men likevel, dette får lederartikkelstempelet på seg. Og så har vi kommentarene, og så har vi i tillegg ytringsfrihet for alle. Så i prinsippet så kan jo da folk, og det det også eksempler på, som ikke jobber med smittevern, men jobber i Folkehelseinstituttet, gå på banen og mene hva de vil i offentligheten om smittevern. Og de kan mene det samme, noe annet, eller de kan uttale seg om ting som ikke vi har en mening om, fordi vi enten ikke skal ha det, eller ikke har rukket å ha det. Så det skaper selvsagt litt usikkerhet, fordi vi ikke har god nok stempler på det, men vi oppfordrer også til åpenhet og debatt og ønsker det. Men altså, da jeg litt usikker på om jeg skal snakke som journalist eller som enkeltmenneske, for jeg blir litt forvirret på hvem er det jeg skal tro på her. Hvis alle teller like mye, Trine Eilertsen, dere har vel hatt en god ryddejobb i Aftenposten, vil jeg tro? Vi har hatt mer pågang til debatt siden året enn noensinne. Og det har vært enkeltmennesker og privatpersoner, og det har vært faglige personer. Og vi, i starten så merket vi at folk hadde... Da var det ikke så veldig behov for å utfordre så veldig mye, men det var veldig behov for å forstå. Og da tenkte jeg at vi må bare ta inn. Og så var det noen som mente at han skulle ikke få skrive, for han kunne ikke noe om det, og hun kunne ikke noe om det. Men da fikk du innlegg fra folk som kunne mye om det, og så fikk hele tiden bygget kunnskap og løftet det opp stein på stein, rett og slett. Sånn at den debatten, og at du slipper til så mange stemmer som mulig, også enkeltpersoner som sier, sånn rammer det meg, det virkelig meningen? Og så har vi da faktisk, og det vi jo veldig glad for, at da har du en statsråd, i det tilfellet Bent Høie, som svarer den personen, og på den måten får opplyst mange hundre tusen mennesker gjennom det svaret, fordi han får det spørsmålet. Og så kan du si, ja, men det jo et banalt eksempel, og det jo bare en som leier seg for han ikke får dra på hytten. Vel, det gjelder mange, og sånn får vi bygget den kunnskapen, og det med at vi skal være veldig sånn, de skal ikke få snakke om det, for de har ikke den rolle og den titel, mens de skal få lov å gjøre det. Det er ikke ordentlig offentlig ordskifte og demokrati. Og bygger tillit at mange får mene og si og spørre. Skurdal, til slutt. Siden Stoltenberg begynte å rose mediene, så er det kanskje verdt å rose litt tilbake, for jeg synes at Folkehelseinstituttets på en måte, åpenhet om usikkerhetene, blant annet, hele veien, har vært veldig fine, og det har på en måte gjort at du blir mer opplyst også, for du skjønner at det kommer ikke som en sånn der ferdig, tygd kommunikasjonsavdeling-utspill. Her er det vi skal si, og vi skal ikke ha noe enighet ut av det og sånn. Så jeg synes egentlig at de betraktningene som du legger til grunn nå er ganske viktige, og jeg kunne ønske at de var mer utbredt også i det offentlige Norge. Og jeg tror at lesere og tittere og alt har en i hvert fall i den sånn situasjonen, var ganske åpne for flere innspill og forskjellige posisjoner, og de skjønner jo at akuttleger som i 10 år har klaget over at det for lite sengeplass, vi har ikke mulighet til å ta inn nok, selvfølgelig vil de være livredde når de ser situasjonen i Bergamo og vet, kommer vi dit? Det klarer vi ikke. De har jo det perspektivet fordi de står der hvor de står og har gjort disse betraktningene tidligere. Og så må andre komme med andre ting. Så jeg synes at hvis jeg skal be Stoltenberg ta med noe så er det ros for det, men også dra rundt og ha litt opplæring hos andre offentlige etater i det. For jeg tror både befolkningen generelt og journalister og aviser tar imot dette på en bedre måte enn mange på kommunikasjonsavdelinger tror.
Da jeg nødt til å sette en strek, som jeg startet med å si, altså koronapandemien har vært den mest omtalte saken I norske medier noensinne, sånn at debatten bør jo bare fortsette. Aksel Sandberg skriver på Facebook at hvis journalisters jobb I krisesituasjoner kun handler om å videreformidle og videreforedle offentlige dekreter, så har norsk presse vært strålende. Det var hans stemme, og jeg sikker på at denne debatten fortsetter, både om hvem vi har glemt, om vi har vært nok åpne, og om vi har vært nok kritiske. Det må skje I andre forum. Akkurat nå må jeg si tusen takk til Camilla Stoltenberg, Hans-Petter Graver, Kristin Clemet, Trine Eilertsen, Marius Gurdal og til Skjalg Fjellheim. Mitt navn Lila Sølhusvik, og vi sier tusen takk for nå, og takk til Oslo Redaktørforening som inviterte oss.